Jakob Skarstein, du er opprinnelig ikke bergenser. Nei, jeg kan ikke skryte av det. Hva kommer du fra? Fra Ålesund. Jaha. Det kan jeg godt skryte av. Det kan du skryte av. Men du har vært i Bergen i nok så mange år. Ja, i alle fall nå i den største delen av mitt liv. Ja. Du har vel da vært litt kjent med miljøet omkring revyviser og revyer i Bergen. Jo, jeg har nå vært litt borti det også, men den skriver seg jo fra langt før den tida jeg kom til Bergen i alle fall. En av de tidligste revyviser, og den er faktisk en revyvise, det er jo Fjellveivisen, som kom til i 1902, hvis jeg ikke husker feil, av Wiers Jensen. Var du med i dette her revymiljøet? Ja, jeg var litt borti det i studentrevyer etter krigen, og også så vidt på den nasjonale scene. Der har jo vært mange gode revyer på nasjonale scene både før og etter krigen. Det er mange, er det ikke mange kjente skuespillere nå som var med i det miljøet den gangen? Jo, det var det absolutt. Så Sverre Hansen og Eilif Arman er ikke de eneste syngende skuespillere fra Bergen. Hvordan er det med revymiljøet nå i Bergen? Ja, akkurat det er ikke så blomstrende, kan jeg si. I alle fall kommer det ikke noe særlig frem nå. Derimot har da visen fått en renessanse i Bergen også, og der er nå en hel flora av viseklubber rundt om som dyrker visen. Mm. Da, hvis du skulle da velge ut en revyvise, hva vil du ta? Ja, du stiller meg det ene dilemma etter det andre. Og jeg må nesten ty til dette igjen og si at man kan like godt ta den ene som den andre, og så tar man den andre. Skal ta den ene denne gangen her da? Ja, kanskje vi heller skulle gjøre det. Der er også en del revyviser som er omplantet fra østlandsk til Bergen. Arne Svensen har laget en vise som Kåre Fasting har iklett bergensk språkdrakt. Og melodien er av Hjalmar Lindberg, og den synes jeg i og for seg er et tidsbilde på revyen slik som den var i 30-årene. Og titelen? Ja, den er «Jeg gjorde det på leven». Da har oss Frank Kochs trio, og vær så god, Sverre Hansen.